styrt av kvalitet, mens selvforsvarstrening styres mer av effektivitet. Når du trener teknikk, skal du derfor aldri trene fortere enn at du til enhver tid har kontroll. Her oppe på Kjensvoll i lokalene til Jiu-Jitsu snakker vi med. Og høstsesongen står for øre, og hos aktivitetstilbud hos dere nå? Ja, vi har startet opp allerede nå med nybegynnerkurs, både her oppe i Kjensvoll og på Skjeieskole, både for barn og ungdommer. Når det gjelder nye voksne og nye barn, så startet de her oppe på Kjensvoll på tirsdagene. Barn 6:30 til 6:30, voksne 6:30 til 7:30. På Skjeieskole, for de som foretrekker det, det er kun barn. De starter opp hver torsdag klokken 5:30 til 6:30. Ja. Du har, er det svar på feltet du har? Ja, stemmer med det, så du kan stå for feil. Så har gått gradene fra hvitt belte, da, som er det laveste, til svart belte. Men svart belte er jo kjendelige, det er faktisk 10 grader innen svart belte. Men trening og mester, og de som gjerne har tenkt å ta seg et treningskurs, de er hjertelig velkomne. Ja, og sånn som vi gjør det, så har vi med 2 prøvetimer, gratis prøvetimer, der folk får prøve seg og se om de liker første. For det kan være folk som har gjerne lyst til å se hva dette her er. Og alt de trenger å ha med seg, det er en joggedress. Det er alt med det de trenger å ha med seg. Dette med priser på de forskjellige kurser, for barn, hva koster det å være med på dette? Ja, vi holder oss på de samme nivåene som de fleste andre. 330 kroner per halvår koster det for barn, og 550 for voksne. I tillegg så kommer det engangsavgift på 150 kroner. Dekker blant annet forsikring og så videre. Det er også rabatter ute og går. Det vil si at hvis de har søsken, får de 50 kroner rabatt fra hver søsken. Hvis de er med og jobber her på dugnad og er med i styret og andre, kan man si, grupper her på huset, så får de noen ytterligere rabatter. Jeg forstår dere skal starte noe nytt her fremover. Det blir mer for kvinner. Hva tid kommer det igjen? Stemmer. Vi holder på å planlegge nå et kurs kun for kvinner, voksne kvinner. Vi har sagt en grense på 20 år da. Så vi har tenkt å starte nå i denne måneden her. I samarbeid med andre budo-klubber. Og det er en av våre jenter som skal ha dette kurset. Og en av de høyst graderte og beste vi har i Vitsø. Nothing's over.